Nei, på tide å få komme seg inn og kjøpe seg noen Paracet. Det er jo ikke den beste oppladningen til kampdag 2. Rett og slett febernivå på level 100, mens energinivået er på level 1. Både Sondre og meg har jo ikke hatt den beste oppladningen, som sagt. Vært feber hele påska, sengeliggende. Så nå er det bare å få i seg medikamenter som kan hjelpe til. Vitaminer også. To bananer også. Jeg skal også ha noen Ibux også. Sånn, all set. To bananer, Ibux og en liten smoothie. Det skal gjøre at vi overlever dagen. Vi har forhåpninger til å ha 9 poeng i dag. Men vi får se. Altså, sykdommen kan ikke stoppe oss, og det er vi innstilte på også. Vi går inn et mindset med at vi ingenting skal stoppe oss, og vi skal vinne en gruppe her, koste hva det koste vil. Det er kjekt å være tilbake. Studert litt hva motstanderne våre gjør, og hva vi må gjøre annerledes for å eventuelt få med oss inn flere poeng enn hva siste gang. Jeg har jo fått bekreftet at vi er jo ikke så verst. Vi er jo hjemme med andre grupper, enn flere ting har slått, for å si det slik. Jeg har lært at vi kan overraske. Sånn, den skal med en gang kampen er ferdig, få deg det. Energi. Det er Trampies helvete. Gå for serien uansett da, men det er tungt, ass. Det er det. En gang kampen startet, så er ikke du syk. Hva tenker du, ikke sant? Hele tiden. Hvis man har feber, vondt i hodet og er slapp, så klarer man ikke å spille på det nivået man ønsker. Men jeg tror både Sondre og Johan må gi alt i dag for å overkomme den sykdommen de har for den runden. Man kan si at det er på late opp unnskyldninger. Ja, ja. Da har jeg gjort om jeg leder, så har jeg kommet til å si at faen, i dag er jeg dårlig, så derfor kan jeg ikke jeg til å vinne. Ja, ja. Det har jeg kommet til å gjort. Satt og diktet opp unnskyldninger, kunne vi ha gjort. Jeg ser jo at de er syke for all del, men synd at de er syke og at det kan påvirke dem, men de er fortsatt favoritter til å slå oss. Men jeg tror runden i dag vil gi oss den tabellen vi forventer å se etter at gruppespillet er ferdig, hvor Brann og Ranheim er de som ligger øverst. Vi tar miste. Nei! Fader! Jeg er nervøs. Jeg er dritnervøs. Helvete, for en piss, ass. Det var kaos, egentlig. Altså, målene på slutten av siste kampen, de er frustrerende, der. Men nå er Voktor på, og vi satser virkelig på at han kan klare det her, for nå var Voktor nummer han på dass, men vi satser på at det er siste at han var på dass. Mamma! Jævlig bra! Vi er ikke fornøyd. Vi står igjen med 4 poeng etter 3 kamper, noe som ikke vi hadde sett for oss. Vi hadde sett for oss i hvert fall 6 poeng. Jeg lugger litt i dag. Jeg føler ikke at jeg klarer å vise hva jeg kan. Vi må ha 9 poeng neste runde. For all del det er mulig. Jeg tror vi kan klare det, men vi må hjem og trene i en ukes tid. Hei, hva tenker vi da? Nei, jeg tror i hvert fall vi går for 6 poeng. Hvor mange? Hva er det du sier 1 poeng? 6. Ah, 6, ja. Sorry, altså. Det er min. Jeg er syk, bro. Nei, formen min, den kunne vært bedre. Jeg merker at jeg har påskekroppen, og at jeg har vært sengeliggende med Paracet-tygging de siste 2 dagene, men det er derfor jeg belager meg litt på Thomas i dag. Det er støkt å si det, men jeg vet at toppnivået hans er helt enormt, og han viste store tendenser til det forrige runde. Og i dag så skal han virkelig bevise hvem som er sjef. Og så tror jeg må rett og slett bare satte på Tobias Lauritzen i midten her. Pire, så er det her en bokover, liksom. Så jeg må bare satse på du kommer inn. Det jeg driver med nå er å rett og slett fikle litt med settings. Fordi jeg møter samme motstander som filleriste meg siste runde. Det skal vi gjøre noe med, og vi skal spille litt mer kynisk i dag. Litt mer sånn odd-stil. Så for å slå Emily, må jeg rett og slett være litt mer bakpå. Altså. Jeg må det. Ta de mulighetene jeg får og gønne på offensivt når det kommer kontringer. Last round was pretty comfortable. I got like 2 pretty comfortable wins. My teammate unfortunately lost a tight game, so now we are sitting on 6 points. This round hopefully we just get like easy 9 points and then we'll be on top of the table.
Emily på Tromsø som overbeviste stort forrige gang. Han var en håndfull for de fleste her. Og det kan virke som om nivået hans er hakket over hva disse norske gutta klarer å levere. Da, i hvert fall i denne gruppa til nå. Så jeg er spent på om han liksom klarer å ta det videre og beholde den store stjerna som han har i den gruppa her akkurat nå. Da, fordi at det er ingen tvil om at det har blitt utvist mye ærefrykt i retning han av de andre. Så han er skummel. Hva har du pleier å smelle? Jeg tror jeg går ut litt effektivt, og så får jeg prøve å få den første scoringen. Jeg går ikke inn for å tape. Det her er rett og slett en match jeg kan vinne hvis jeg tar og maksimerer mitt potensial når det kommer til statistikk og rett og slett min taktikk inn over matchen. For e-sport generelt i Norge så betyr jo dette alt for spillerne som er med. Man har lagt ned utallige med timer i spillet man utøver, og det å endelig kunne få utøve det på en profesjonell arena betyr ekstremt mye. Ja, det er så deilig det! Hva er det for noe? Jeg er rimelig klart, men jeg får så vondt av Thomas. Herregud, det er så mye marginer i dag. Vi står med 3 poeng. 0 seier. Jeg får så vondt der. Det er helt sjukt. Så ryker den nå. Da blir det en sjarmør etapp i siste runde, tenker jeg. This day went well, like at least on the paper. We got 9 points, we're easily leading the group. Personally, I could have played a bit better, but it doesn't really matter at this point. Yeah. For det første så er det mye marginer som går gærent i dag. Det er noe med det rommet her og den euroen som ikke liker rådet, rett og slett. Jeg har ingen tro, for hvis vi spiller sånn som i dag, så må det være litt flaks med oss, så tror jeg det skal gå.